Vi får begynne å montere. Jeg skal ta og bytte pakning her på den her først. Og bytte den her, for den er sprukken. Så vi starter der. Ta og gjøre den rein. Det var det. Så var det svinghjulet sin tur, og det har jeg jo faktisk pyntet på. Lista har jeg pyntet på, ikke måte på. Men jeg har ikke tatt magneten. Det er jo ingen vits. Det var han. Sånn. Satt vi den på. Og ifølge deletegningen så sto det at det skulle være skiva på den her. Mellom den her og mutter. Men jeg har sjekket bildene fra da jeg demonterte. Og det var ingen skiva. Så da lar jeg bare det være. Sett dem på midterste. Da var det koilen. Og den har sett sine bedre dager. Jeg er litt usikker på om den fungerer som den skal. Så jeg skulle gjerne fått testet den. Så for å teste den så må jeg bruke et multimeter og O med den. Men da må jeg av med dømmens såkalt kill switch, som det kalles for. Som dømmens greier. Og for å gjøre det så må jeg ha den her bort, men den er fryktelig rustet. Så jeg er usikker på om jeg blir å få den der av. Jeg tror jeg begynner med å ha litt VD40 nedi her. Jeg prøver å jiggle den litt, hatt og frem her. Jeg løfter bare opp hele tappen der. Så det her tror jeg må få lov å virke litt. Jeg skal jiggle litt på den, så får jeg den sikkert av. Forhåpentligvis uten å ødelegge resten av greia. Den kom av. Det er ikke småtteri hva utstyr jeg måtte ha her. Nei, det er tullet bare. Det gikk høvelig greit. Det jeg gjorde, jeg tok nebbtanga, sånn. Og holdt den fast. Sånn der, og så jiggler jeg bare da på den i connectoren. Men det var mye smoling som måtte til, faktisk. Som dere ser så er den er bra rustet. Og som dere ser så var kontakten også bra
rustet. Så jeg skal hente multimeter, så tester vi om coin fungerer. Da vil vi se her. Vi må teste det multimeter først, om det fungerer. Om det er i orden, om ledningen er i orden. Så vi setter den på kontinuitet. Og så har vi det her sammen. Og det betyr at den fungerer. Så setter vi den på 20 000 ohm. Pluss skal da på her som pluggen skal. Det ser høvelig greit ut. Kan jeg skrape litt ned der. Så setter vi minus på gods. Han ligger på rundt 2700-2800. Så den er nok i orden, men den er ikke så sterk som den burde være. De skal egentlig ligge mellom 5000 og 10000 ohm. Så, men jeg tror den skal fungere. Jeg har nå fått gjort den litt ren i hvert fall. Men inni her så er det håpløst å få det gjort rent. Så vi får bare sette den på, så håper på det beste. Så vi monterer. Og coin kan du egentlig ikke montere feil. I hvert fall ikke den her. For her står det this side out. Og her står det cylinder side. Og cylinderen det er jo der. Men vi kan ikke bare hive den på med en gang. Vi må ha den her flapsen også montert. Den må liksom være på når vi monterer det. Så vi setter den inntil der. Så kjører vi inn skruen. Her er det nå rettere sagt bolta. Og grunnen for at jeg setter den på nå er for at nå skal vi bare løfte coin helt opp. Og så skal vi skru den fast. Tate den til, bare lite grann. Så tar vi et visittkort. Det ligger på rundt 15 000 deler. Og nå så tar vi da magneten som er her. Snurrer den mot coin. Og så løser vi boltene. Nå ser dere. Da spratt den ned på svinghjulet, på magneten. Så teiter vi den fast. Ideelt sett så skulle det vært 10-12 000 deler. Før vi monterer tanken så må vi montere en del sånne små ting, både på selve motoren og på tanken. Litt sånn, det her kalles for en, på amerikansk så sier de governor. På norsk så er det vel regulator, en gassregulator. Og den er litt usikker, men den skal visstnok være en del av gasshendelen oppe på betjeningspanelet. Som fortell da motoren hvor mye gass han skal gi. Og hvis ikke jeg husker helt feil, så skal den stå sånn. Så er det da en vognbolt som går igjennom. Den har ikke noe høy, men den har liksom firkant i her. Den går gjennom der. Det er ikke bare å få den å ta gjenga. Der kommer den. Sånn. Så
har skal ikke stramme den så veldig akkurat nå, for den her skal justeres når forgasserne kommer på. Så var det bensintanken. Vi ser her at på den nye tanken så mangler jo denne saken. Og her mangler den også, og det er jo den braketten der. Og denne saken. Og den er liksom... Den er liksom klipset på baksiden. Så det er bare en bolt som går gjennom. Så jeg bytter over der, og så monterer vi tanken. Sånn. Da er den flyttet over, og pussa, og skjeina, og bare velstand. Som sagt, så er det jo en del ting som skal på, blant annet en fjær. Nå skal vi se. Den skal vel på der. Sånn. Og den går da bortover til de stagene som har med gasskontroll å gjøre. Og så er det den her. Og så fester vi den. Tid for å få det også. Jeg har åpnet en eske en gang i tida. Og jeg husker ikke om alle regulatorene og alt sånt er fast på den. Jeg håper det. Prøv å se. Enn hva jeg er på. Ja vel. Da får jeg bare prøve å montere. Uff. Dette er sånn, det er sånn arbeid som jeg egentlig ikke er så veldig glad i, for det er så mye pjesk med det. Men jeg får sjekke ut YouTube-videoer og sånt, og så prøve å få det ihop. Som vi ser så, den fjæra der må over dit, og den her hendelen må over dit. I tillegg så må den og den flyttes over dit. Og vi ser jo her at her er forsjoken. Den blir knekt. Og så er det en skru her. Den gikk av. Det var så mye rust inni der. Så jeg skal ta og flytte over de her tingene. Jeg håper det at jeg får det løst uten at det blir ødelagt. For de her delene, de har jeg ikke ellers. Sånn, nå har vi de første delene som er i hvert fall litt slippt av. Og vi lar den gå. Sånn, og fokusere. Gå inn sånn. Og sånn. Slik at den kommer ut. Der. Den skal stå sånn. Men jeg tror det var sånn Kina forgasser der, og hennes faen er det gjengen oppi her. Ser ikke ut som det gjengen der. Vel, vel. Siden Brixen Stratton ikke ville ta seg tida til å lage gjengen her, så får man lage det selv. Så da bruker vi gjengeverktøy.
har på litt sånn kuttolje. Håper nå det her går. Det er best å holde tunga i rett munn. Jeg vet ikke hvor langt ned jeg skal. Jeg tror jeg er i botten. Blåser det rent. Kjører den bare en gang til igjen da, sånn at det. Sånn er det sikker. Jeg tror nå jeg igjen da, eller i botten av holdet i hvert fall. Er den i myra eller er den i deg? Sånn, og så regner jeg den til. Og så prøver vi bolten eller skruen eller hva man skal kalle det for. Den går ikke helt ned, men vi ser. Som sagt, den her skal jo være på. Den bygger jo litt. Men jeg må si det der, det var skuffende. Så jeg husker ikke hva prisen var. Da jeg kjøpte den her forgasseren. Den er kjøpt fra Jack's Small Engine Parts eller noe sånt der. Da skulle man jo tro det at man fikk kjøpt noe som var produsert i Amerika. Men den gangen jeg tror vi tar en skift nok, bare for shits and giggles. Sånn. Ja da. Den var på plass. Skal vi se. Og den kommer der, sånn. Hush! Jeg er nå spent på de andre holdene her, om de er... Eller, ja, de holdene, om de har gjenga. Jeg ser, det holdet har gjenga. Det har ikke gjenga. Det der, det synes jeg ikke noe om. Vel, vel. Man kan syte over det, eller man kan gjøre noe med det. Tror jeg er i botten. Nå må vi teste. Ja. Da var det en grei. Skal bare få pusset en grei. Sånn, da har jeg fått pusset de her delene. Men denne skiva her, den tør jeg faktisk ikke å pusse. For du holder med neptanga, du er borte i denne stålbørsen som roterer, og bups, så er den fort til Narnia. Så det der har jeg brent meg på mange ganger.
sånn. Så kommer den sånn. Og her var det jo gjenga, så da slipper vi heldigvis å styre noe. Så. Da må jeg få på de her forskjellige linkene, hva faen det kalles for. Tror den går der. Sånn. Kan ligne på det. Det er mulig at det kanskje må være det holdet. Og så har vi den her. Den vet jeg skal være i det holdet. Så. Det der holdet. Og sånn. Ja. Da var det montert det som skal monteres på forgasserne i hvert fall. Såkalt pre-pack. Og det er til tanken. For vi må jo ha litt smådeler til tanken nå for å få forgasserne på plass. Så her er jo litt, her er jo en ny trapp. Den kommer jo godt med, for den trappa som var på tanken, den var temmelig rustet. Vi har da pakningen, og bare en av de her blir å passe til denne tanken. Vi ser at her er det hold, og der er det hold. Mens her er det hold, og her er det ikke hold. Så det blir denne her pakninger. Og ja, jeg har juksa. Jeg har det undersøkt. Og så vil da smøye den forgasseren nedi her. Nå skal vi ha den her delen mot den bakerste delen av tanken. Så smøyer den inn der. Så skal den her ned i der. Sånn. Jeg liner det høvelig godt opp med en gang. Så blir det vel den lengste skruen. Han går jo her. Sånn. Jeg teiter det ikke helt til ennå. Jeg vet ikke hvorfor, men noe sier meg bare at jeg skal holde on. Og som jeg hører og bør, så har man glemt noe. Det er jo den her braketten som skal holde det her røret. Så jeg tar løs den der. Det var kanskje en grunn for at jeg ikke teitet det ordentlig til det. Sånn. Den er litt fleksibel ennå. Der er det et hull her. Som jeg ikke er helt klar å finne ut av. Så jeg må kikke litt mer på internett. Jeg finner ikke noe på de bildene som jeg tok heller. Aha! Det er den der bracket control. Det er den der. Og den som styrer gass og sjokk. Her ser vi at det er gjenga. Så.
Det er tur. Ja, sånn blir det. Sånn. Og sånn. Ja, stemmer det. For den skruen der går der. Og skruen, det var jo en ekstra skru her. Jeg tenkte, hva faen er det med den? Den går jo dit. Da har vi jo oppklart det mysteriet. Med det her, den her switchen, så kom det med sånn her klistermerker. Og utifra det jeg kan huske på den her jordflesen, så var det den her typen som skulle være. Her står det jo Oiled Guard, og det har jeg ikke på den her, så vidt jeg vet. Men jeg glemte jo av, vi skal jo ha på den her braketten. Så jeg tok ut bolten her. Og så må vi ikke glemme å feste staget til sjoken. Men det her kan være litt sånn forvirrende i støytene, men nå har jeg juksa og sett på YouTube. Vi trer den inn sånn. Og opp. Og så skal den være på plass. Men så må vi også være påpasselig med at den pin her kommer i løkka på staget der. Så vi tar den ned og setter den inn. Og de boltene kan være litt vanskelig å få på plass. Jeg bruker å ta i nebbtang med og bare trykke bolten ned for å få den på plass. Da tester vi den. Nå er den lukket. Ja. Det som gjør at vi får den klikkelyden, det er den fjæra som er her. Det skal jo liksom være sånne forskjellige trinn på sjoken. Men jeg opplever det nå, at når jeg trekker den tilbake, så går han ikke helt i det siste hakket der. Så jeg blir muligens å file av de her litt. Bittelite grann. Jeg prøvde å file av de taggene, men det hjalp ikke. Så prøvde jeg å ta det staget i stedet for i det holdet. Så tok jeg det i det holdet. Det hjalp heller ikke. Men så var jeg og kjekket i den eska som den braketten jeg kom i. Og der fant jeg den. Her er den som stod på den gamle forgasser. Du ser sikkert forskjell på den nye og den gamle. Den gamle er bøyd. Så jeg har sett på den nye. Og så får vi se. Ja, nå går den rett. For sist gang, da gikk han ikke i det siste hakket. Og da lukket han ikke sjoken helt. Det gjør han nå. Han går ikke til det siste punktet der. Men det er ingen krise, for sjoken er åpen. Den går da inn der. Vi bare presser den. Og det fungerer sånn. Nå kan det være greit å smøre litt her, og det anbefales å bruke litiumfett. Jeg tror ikke vi trenger så fryktelig mye. Det er bare sånn at det skal gli litt lettere.
Vi gjør det allerede. Ja, vi må vel ha på det her staget for gassen. Den går inn sånn. Og sånn. Og den fjæra den skal på der. Så må vi løsse på det her leddet. Det her staget skal inn på der. Vi må ta den av. Sånn. Og så tar vi den av. En pin. Og så trer vi det her på. Sånn. Og det staget. Sånn. Og så er det å få det bolta fast. Det virker faktisk så den bolten har strippet gjennom. Så den må jeg ha litt Loctite. Vi får prøve å få bort litt rust og gjøre det litt rent her. Oi! Jeg har datt øyet ut av den. De her boltene her, de kan være et sant mareritt å få på plass hvis eksospotta er på. Den gjør det på denne siden. Så den øverste bolten her, den er rimelig grei å få på plass. Men den nederste, den skal vist være den verste. Hele greia. Du får de stagene her i veien. Så det man kan gjøre for å få noe som passer litt unna, det er å ta bort det her. Sånn. For her kommer man ikke til med noe skrujern. Det er kun med fingrene, eller, og knapt nok det. Den fjerde datt av, så jeg la motoren på siden og fikk lirka den på plass igjen. Så det kan være et alternativ hvis du har motoren på benken. Ja, vi får se om det går så det skal det her. Ja. Og den går som skal. Så må vi få luftinga på plass. Ta den av der. Og så bare få den ned her litt sånn. Sånn. Og sånn. Hitter vi til det her litt sånn ekstra. For det her skal jo, det her blir det jo en god del vibrasjoner. Men man teter det greit til og samtidig passer på at det ikke blir for stramt. Så var det ledningen til killswitchen. Den som skal være på kontrollpanelet. Vi får ta oss og strippe av litt ut av ledningen her.
For den var en temmelig dårlig da jeg tok den av, og den knakk lett. Jeg ser han er litt korrodert her, så jeg skal pusse av litt i gang. Så. Den kabelen skal inn her. Så vi presser ned. Presser ned den tappen der. Sånn. Og den her, den går på den der. Da begynner det å komme seg her, og det går jo for så vidt greit. Det er litt sånn små problemer, men ikke mer enn at jeg klarer å komme meg over det. Jeg har aldri satt sammen en sånn her motor før. Jeg har aldri gjort det her før. Så det er litt sånn kronglopp for min del. Det er prøving og feiling i alle bauer. Men i hvert fall, vi har fått på svinghjulet. Vi har fått på coil. Tanken, forgasseren og kontrollpanelet. Og jeg synes det er rimelig greit. Nå er det bare resten igjen. Og det er ikke så lenge før vi kan starte den. Så forhåpentligvis i neste episode så blir det start. Så følg med!